Stavanger, the most beautiful city in the Det er sol i Stavanger i dag, og faktisk så blir det ikke så verst temperatur heller til å være Stavanger. Det blir 15 grader. I morgen blir det 16. Så skal det være 15, og så kanskje det kommer en dag med 17 grader. Det ser rett og slett ikke så verst ut. Skulle ønske at det var mer sånt vær i Stavanger. Det er en fantastisk kjekke by når solen skinner. Men det er fantastisk trist når det bare regner og regner og regner. Jeg har en riktig, riktig god dag alle sammen i Stavanger. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobber under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten lovverksen.